I denne videoen forteller lærer Torunn Meyer oss hvordan hun har brukt resultatene fra The English 2 Dyslexia Test til å tilpasse engelskopplæringen for elever med dysleksi. Så la jeg ikke den testen vekk og tenkte, nå har jeg testet den. Jeg synes den var så interessant at jeg brukte den som en basis for å lage et undervisningsopplegg. Jeg brukte disse 7 elementene som går på språkforståelse, mønsterkonstruksjon, samtale og billedfortelling, orddiktat som er veldig viktig, og høytlesing og oversettelse. Og da får du alle elementene i språket. Og da tenkte jeg at ja, men dette her kan jeg jo bruke som et undervisningsopplegg. Så jeg brukte det som en basis i et undervisningsopplegg. Samtidig så var jo dette her en kjempeinformasjon, slik at det ble mye lettere å lage en tilpasset opplæringsplan. For da visste jeg akkurat hvor eleven lå på, og så jeg det på orddiktaten med disse som strevde, at de strevde faktisk med høyfrekvente ord. Og da laget vi et opplegg som gikk på, valgte ut høyfrekvente ord som de skulle øve på i den perioden. Og når jeg snakker om høyfrekvente ord, så snakker jeg om he, she, it. Og de ordene skulle eleven både kunne skrive og lese og forstå og oversette og skjønne hva de betydde. Og det er i hvert fall min tanke bak det. Og så i tillegg så la jeg inn læreplanmålene i denne her tilpasset opplæringsplanen. Og så la jeg inn også det som går an å bruke digitale hjelpemidler som man kan bruke via PC-en. Slik at man også kan, altså elevene kan få lov til å jobbe mer med billedfortelling og få lytte til ting, sant? For da har vi jo ikke det ferdige opplegget som ligger i programmet, men da tar vi andre ting, og så bruker vi det på samme måten som programmet. Og det falt veldig heldig ut, for jeg tok et prøveprosjekt på to gutter som jeg jobbet veldig mye med for å få det til, og det falt veldig heldig ut. Vi opplevde jo at de hadde mye større kunnskap enn vi trodde, og det er vel noe man skal være obs på. Men det viktigste her er også å skjønne at det er, du må vite hvor eleven din er, og han må kartlegges før du kan begynne å jobbe videre. Men akkurat denne testen synes jeg er så interessant fordi at han var så god å legge til botten på et undervisningsopplegg. Og det er også en test som det er lett, der man både kan lære barna å bruke IKT, og at de kan ha nytte av de tekniske hjelpemidlene, samtidig som de øver seg både i å lese og skrive. Ja. Det er det. Og du kan si testen er jo lagt opp sånn at det kommer jo bokser opp som de skal skrive inn i. Men altså, vi kan ta de hjelpemidlene som vi har og som elevene får, så kan vi bruke den testen og utgangspunktet i den testen, hvordan den er lagt opp. Og det synes jeg var veldig bra, for det gjør arbeidet litt lettere, og så ble jeg litt tryggere. Som lærer ble jeg faktisk akkurat da litt tryggere på at, ok, jeg jobber med noe som er veldig målrettet, og som disse elevene faktisk gjør en progresjon på, og de utvider ordforrådet sitt. Og tenker du at denne testen kan bidra til at man går bort fra bare å kompensere, men at man også jobber språklig, samtidig som man kan kompensere på noen områder? Ja, det vil jeg si, fordi at han er så klar på hvor, altså han gir så tydelig og klart beskjed hvor eleven strever. Men så følger vi jo tilbake igjen hele tiden at læreren må jobbe, og eleven må jobbe. Dette har vi. Men vi trenger ikke å kompensere hele tiden, og vi trenger ikke å si det at disse elevene skal ha fritak, for det er noe vi absolutt ikke skal gjøre når det gjelder språkfag, for de kan. Men det går bare på at vi må legge det til rette på riktig måte, og så må vi lære elevene grunnelementene i språket. Det er noe av det aller viktigste vi må ha. Og det er jo sånn som vi har snakket om tidligere, at norsklærere og språklærere bør ha et veldig tett samarbeid. Det bør de ha. Men altså testen her, den synes jeg er god, fordi han gir et så godt grunnlag. Altså han gir noe å jobbe ut fra. Og det at vi har noe å jobbe ut fra, så vi kan ta med oss inn i klasserommet, og så kan være godt å bruke, det er viktig. Og så er det sånn at bruk det gjerne på de andre elevene også, og bruk det gjerne på de sterke elevene også. For da ser du hvor styrkene og svakhetene til de enkelte er, og da kan du jobbe målrettet, og det er viktig. Og hva heter denne gode testen? Den heter The English 2 Dyslexia Test. Tusen takk, Torunn Meyer.